er det min tur! Nå er det min tur! Og så er det der og borti! Og så er det der og borti! Hva er det du sier? Dette har gilt! Kan du hilse på? Jeg heter Ola! Ola Totetkar! Ja, Ola, da var vi her. Åken er du? Hva sa han? Åken er du? Hvem jeg er? Jeg er grunnen til at du er her. Er du faren din? Jeg er dokkemakeren. Det er jeg som får deg til å leve. Jeg er ikke dokke! Du er en dokke! Jeg er ikke dokke! Du er en... Jeg er ikke dokke! Det sitter folk her sånn i salen, de vet at du er dokke! Det er ikke sant! Disse folk er ikke dumme heller, ikke sant? Hæ? De er ikke dumme heller! Helt sikkert! Ja, selvfølgelig... Hva er det du gjør her da? Jeg er her i dag for å gjøre det jeg liker aller best! Hæ? Jeg er her i dag for å gjøre det jeg liker aller best! Da har ikke jeg tenkt å gjøre det du liker aller best akkurat her! Jo! Det sitter og solker i kikkerne også, jo! Ja, men... De har betalt penger for å se meg gjøre det jeg liker aller best! Men jeg er oskatten! Hva sier kjæringa di? Kona mi synes det er greit, bare ta betalt for dette. Men jeg er oskatten, og nå skal vi gjøre det sammen! Nei, skal jeg... Jo, nei, skal jeg... Au! Jeg skal ikke... Det er beslutt nå! Pokker! Pokker! Jeg får ikke puste! Det driter jeg i! Hei! Slipp! Et nok kønn! Jeg kjenner ikke at bygget alle går holofilet alle! Du har misforstått! Hæ? Du har misforstått! Hæ? Jeg prater med munnen igjen! Hæ? Slipp! Det jeg gjør, jeg står her og snakker... Herregud, jeg snakker med munnen igjen. Det er ikke sant. Altså, så hør her, nå skal jeg gi deg et litt eksempel på det. Slå nå. Gi meg en setning jeg skal si. Det er ikke lov å bevege kjesten. Ok, det er ikke lov å bevege munnen. Nei, kjesten! Skal jeg si det? Gjør. Er du klar? Slå nå, driten seg ut. Er du klar? Jeg er klar. 1, 2, 3. Det er ikke lov å bevege kjesten. Sånn, hva sa jeg det? Nei, det gjorde det ikke. Jo, nei, det gjorde det ikke. Hvem var det som sa det da? Det var det jeg som sa. Kan du lukke igjen munnen? Hæ? Kan du lukke igjen munnen? Nei, det er karen ikke sånn, det er ikke sånn. Lukk igjen munnen. 1, 2, 3. Det er ikke lov å bevege kjesten. Hvor er ni helskotten? Den klarer ikke du! Slutt med det, jeg tar fra deg stemmen. Kan du ta stemmen din? Du kan ta fra deg stemmen. Kan du ta? Jeg tar stemmen din, hør! Nå er det jeg som har stemmen din, du har ikke stemmen igjen, Hilda! Har du lyst til å få tilbake stemmen din? Inni deg! Men i helskotten sitter helvete! Nei, da var det helt dritt! Det vi nå skal gjøre her... Hva er det da? Dette er en mikrofon. Det er en mikrofon. Jeg har tenkt å ta en sang, og du har tenkt det, ja, og den har jeg laget selv, ok, den er helt ny, og den, det er en slott, det er en slott, ja, og den er nyslott. 1, 2, 3, 4. Jeg har den kaste gammel, og så regnlende kur, ikke sykker, sette så rekord og snys, jeg snger det gammel, så tiger det hinkukker dytte, jeg knister ikke dager, så låner det, er nysyst, og dette klir jeg selv ut, syst, og høyende kenter, eller geitoder, jeg sædler dyna, og slott, og setra, tutt ut til kyr, og tjo! Han sydde litt av lei, han sydde litt av lei. Altså, en gang til. Nei, altså, hør her. En gang til. Jeg klarer ikke å gjøre det der. Jeg klarer ikke å puste fort. Det er dritig. 1, 2, 3, 4. Det er han kastet gammel, så regler det kyr. Ikke sykket etter tår, går det snitt. Gjør det snitt, det gammel, så tider det hit. Hvor lydde jeg knis ikke dagen, så låner det. Det er nyset, så natt blir alt den dytteste heiene kenter. En gång till, en gång!
gång till! Hallå på dig igen! Fy fan, nu har jag lagat... Jag har fan lagat narspill! Jag har fan bett i folk här hemrande! Hallå på dig, det är jävligt kul du är alltså, Konrad! Ja, jag vet det! Har du det bra? Så flott, för jag har tänkt att ta med er på en liten betraktning. Vi är på klockan 21.00 föreställningen och jag märker det intuitivt. Ola Norman har varit ute och iförd sig toxider. Det är morsomt att se på, Ola ser hur män och kvinnor dricker sig in genom tre olika faser. Och mer full blir de och de dansar mer och mer annorlunda. De går igenom tre olika dansfaser när de dricker alkohol. Och nu ska ni få lov att vara med på en slik liten upplevelse. Kalle, Kalle, kan jag komma på scenen? Fan, få tag i några baconkrisper. Baconkrisp? Jag driter i det. Du, hallå Jan. Ja. Har du någon kjall? Om jag har vad för någon? Någon kjall? Kjall? Ja, du har ett harsred. Nej, jag har inte något kjall. Okej. Okay. Är du intresserad i något? När en man dricker sig in på fas nummer 1 så är vi totalt ofarliga för en vär kvinna och då är vi nog dansløver musikmeister. Ja, det är ju på en liten sving om. Känner liksom musikens deilige rytmer. Ja. Ja, nej, jag är god att dansa jag då. Så dricker mannen sig in på fase nummer 2 och nu kommer ulven. Tack så mycket. Ja, det är deilig att dansa sånn. Ska du bli med på hotellrummet mitt? Se på frimärkesamlingen som jag har tagit med mig fram. Ja, ikke det? Det är fint. Bli med på rummet, du, tänker jag. Så. Så dricker man sig in på fas nummer 3 och nu har vi totalt ufarlig för hver kvinne. Går det bra, Leila? Det vi tänker på nu är mat och narspill. Hej, jag är på narspill! Det morsomme er jo at kvinner også drikker seg inn på de tre fasene. Fas nummer 1 for en kvinne er her. Hallo! At du alltid ser at du nødder til å se på den kjolen du der i Leila. At du nødder til å kle seg sånn kjolen du skal ut og danse. En kvinne på fase nummer 2 er der en mann er bestandig. Ja, så det. Tre däremot, hun vill dansa slik. Music Maestro. Och det morsomme det begynner når mann är på fas nummer 3, men kvinna på fas nummer 3 där. Ja, på narspill! Ja, det er bak mot den! Nå ska vi på narspill, hva som skjer her nå? Hva skjer nå? Nå ska jeg bære deg, hva? Jeg skriver Trekast, alle sammen, prekast.